Byggetiden på dette prosjektet var ekstremt trange, så da var det viktig å ha gode leverandører som kan levere på korte tid. I tillegg er jo alltid pris en viktig faktor. Og da valgte jo vi å handle lokalt mye, heller enn å gå ut i Europa. Her har vi levert, som du ser bak dere, noen krittskjermer. Det er stålvegget som er formet og er malt med en spesiell krittmaling som gjør at ungene skal kunne få utfolde seg. I tillegg så har vi levert en kjøresterke bru, som er vei 11. Vi har jo tenkt veldig mye på vedlikeholdsfritt og holdbarhet. Veldig enkelt å jobbe med Nordic Steel. De har levert på tida. De har bidratt til at vi fikk løsningene som vi trengte for dette prosjektet. Og de har tilpasset seg til de utfordringene vi har sett underveis. Dette er vel Rogalands fineste skolegård. Det var et kjempespennende prosjekt. Vi har fått vært med i lag med kunden og funnet de beste løsningene. Bjelland er en helt kjempe entreprenør å samarbeide med, og alt har fungert helt topp fra begynnelse til slutt.